Nyter du verandalivet i Spania, Rune? Ja, da... Er det deilig? Koser jeg meg. Klokken er 17:15. Vi sitter ute på verandaen. Her kan dere se at vi sitter på verandaen. Og nyter livet. Livets glade dager. Her sitter Rune i kroken sin. Han har tatt litt pause fra skriving av romanen sin. Jo. Og har litt pause også. Ja, han skriver 3 sider i dag, jeg er fornøyd. Ja, det er bra. Gutten sin. Jeg har vært i møte, eller hun jeg skulle ha hatt møte med, hun dukket ikke opp. Men Frank og meg, vi koset oss for det, vi. Så hvor mange grader er det nå? Det er 24 varmegrader ute på verandaen her, så det er helt nydelig. Så vi koser oss. Så stay tuned.